Musikere på flere unge sådanne, de for faktisk I fjor til London. Jeg har hørt om Aha. Ingen har hørt om Aha. Det ikke dem som kommer. Men Frøyas, ikke svar på Aha, men jeg har vært på at du førte dem I deres bort og rest til London, og var det en måned I håp om å få en platekontrakt. Nå var ikke de like heldige som Aha I første omgang. Men skulle du til å si det at AHA fikk vel heller ikke plattekontrakt første gangen de var til London, men første gangen etterpå. Så det kan jo hende at to guttene her også sikrer seg det til slutt. I hvert fall så skal de ha honnør for å være modige og tørs å prøve. Og det jo da kjennetegnet på gode trevling. Ja, vi er enige I det. Duoen som kommer nå. Det består da av en duo består av to stykker, I hvert fall landvis. Og det da Alf Inge Strande og Inge Meisler som skal framføre to egenkomponerte låter for dere. Duoen de kaller seg Sixpence, og da sier jeg vær så god til dem, også en skikkelig applaus. Catch the blue, catch the reason why you kiss the reason why you're dead and I'm
tror da nok ikke skulle skje selv en streng. Men, prøv da. Vi skal fortsette med noe som heter for Where Were You? Jeg tror ikke selv ikke det her. Den handler jo stort sett om savn. Det var noe som jeg opplevde en gang på et. Den går jo flyr ut. Den går gjeldig ut, ja. Through a nice summer way.